I denne videoen skal jeg vise deg hvordan du installerer den generative bildetjenesten Focus med veldig, veldig mange ord. Det første du må gjøre, det at du må gå til denne internettadressen. Her det sånn at denne lenken vil jeg legge under filmen i bioen til videoen, slik at du ikke må skrive ned alt som står på skjermen. Hva nå dette Focus? Jo, dette en generativ bildetjeneste på lik linje med Midjourney og DALL-E. Forskjellen her, det at den offline, den open source og den gratis. Og dette altså en bildebehandlingstjeneste du laster ned på din egen datamaskin. Det noen forutsetninger her. Du trenger et kraftig Nvidia-skjermkort for at dette her skal fungere. Og du trenger selvfølgelig være administrator på egen datamaskin. Og så trenger du kunne litt sånn små filbehandlingskunnskap, for dette her ikke rett ut av boksen, men vi skal prøve å vise det i denne videoen. Tjenesten ligger ute på GitHub, som dere ser av adressen, og jeg en Windows-bruker, så jeg må bla meg fram på datamaskinen til jeg finner nedlasting for Windows. Da må jeg klikke her, click to download, og så laster jeg ned denne tjenesten. Tjenesten trent opp på Stable Diffusion, men altså en frittstående tjeneste som de har valgt å kalle for Focus. Da åpner jeg her, og hvis vi ser bort på bruksanvisningen, skal jeg nå trykke på Run, så da dobbeltklikker jeg på fila Run. Jeg velger Pakk ut alle, og så velger jeg Pakk ut. Det som nå skjer at hele språkmodellen pakkes ut og gjøres klar for installering. Og legg merke til, den ganske stor, den på 5,5 GB. Den prosessen tok et par minutter, og så trykker jeg nok en gang på Run, for nå filene pakket ut. Windows prøver å beskytte meg for ukjent programvare, så den vil i utgangspunktet ikke kjøre filer, så jeg trykker på Mer info. Og trykker kjør likevel. Nå kommer det opp et DOS-vindu som viser progresjonen i installasjonen av Focus. Når han ferdig etter et par minutter, så kommer vi opp til denne sida her vi kan begynne å generere. Men i beskrivelsen på installasjonen så står det også at vi skal kjøre disse to andre filene, Run AMI og Run Realistic. Så jeg kjører nå også og dobbeltklikker på disse. Gjør samme prosessen med å kjøre likevel. Og kjører samme prosessen med å installere disse. Også disse ganske store av størrelse på rundt 6 GB, den første her som jeg installerer nå. Og til slutt gjør jeg det samme med Run Realistic. Og da får jeg den tredje språkmodellen installert, generative bildemodellen installert. Da har jeg fått installert min egen generative bildebehandlingsmodell Focus på min datamaskin, og nå det egentlig gang med å leke med å skrive inn prompter og trykke på generer. Dette her tar selvfølgelig litt tid, for det maskinkraften på din datamaskin som vurderer og bearbeider denne katten. Og her kan du se at katten kommer til live med at de fjerner de pikslene som ikke nødvendig å bruke. Og vanligvis så koster jo disse bildebehandlingstjenestene på internett penger, og det fordi den bruker mye systemressurser for å generere bildet. Og her ser du her lageren et forslag til to forskjellige katter i et vindu, som jeg gjorde i min aller, aller første bildegenerering i tjenesten Focus. Og så det viktige spørsmålet til slutt for oss som ikke datanerder, hvordan starter vi denne programvaren for andre gang? Og det må jeg innrømme at det hadde jeg litt utfordringer med. Da må du åpne filbehandleren. Du kan for eksempel trykke Windows-tasten og E for å få fram filbehandleren. Og når jeg lastet ned programvaren, så la den seg under nedlastinger, eller download på engelsk.
Så nå går jeg inn I den. Og her har jeg denne mappa som ikke har glidelås, som Focus, programvaren. Den kan jeg gjerne klikke på og ta og flytte Ctrl X, og så gå et annet sted under programmer for eksempel og ta Ctrl V. Men akkurat nå så lar jeg den ligge her under nedlastinger. Så går jeg inn I mappa, og her det denne fila som heter Run, som jeg må kjøre for å starte programvaren. Det som kan være fordelaktig hvis du skal bruke den mye, det å lage en snarvei til skrivebordet. Så jeg høyreklikker på fila Run, og så velger jeg Vis flere alternativer fordi jeg I Windows 11, og så går jeg på den som heter Lag snarvei. Og nå ligger det ute på skrivebordet, og nå kan jeg dra denne snarveien ut på skrivebordet, og så har jeg snarvei til Run. Hvis jeg nå klikker på snarveien, så vil den automatisk, etter å ha kjørt litt sånn svart skrift over skjermen, så vil den åpne et vindu der du kan jobbe med systemledeteksten din eller prompten din som skal generere bilder. Litt rart for oss som vanlige å jobbe I en vanlig Windows-maskin, men for datanerdene så dette her dagligdags. Så nå utfordrer jeg deg, gå ut, prøv hva denne tjenesten kan brukes til. Du har en offline bildegenerator lokalt på din datamaskin.